Kjære alle medlemmer i NHO Reiseliv. Vi har det verste året bak oss. Vi har heldigvis fått til litt, men det er tøft for mange av dere, og mange står i sin tøffeste krise noensinne. Men jeg vil først og fremst benytte anledningen til å ønske god jul, og håpe at alle får tatt seg tid til å slappe av og hente krefter med seg selv og sine nærmeste. For etter jul, da kommer gjennom. Vi vet at vaksiner er på plass. Vi vet at Norge kommer til å vaksinere alle de sårbare mellom jul og påske. Og kanskje klarer vi hele befolkningen før sommeren. Det betyr at 2021 vil stå i gjenåpningens tegn. Og vi skal jobbe knallhardt for tiltakene. At vi får kompensasjonsordninger videreført etter januar. Og at vi får å forbedre i forhold til hva som skal dekkes inn under ordningen. Vi skal jobbe for fortsatt lave skatter og avgifter, og at vi kan skyve på dem til likviditeten hentes inn igjen, og så skyve på dem til etter 1. april. Vi skal jobbe for at garantilåneordningen virker slik at de lokale bankene benytter seg av ordningen og gir lån til dem som er kommet i en likviditetsskvis. Og når garantilåneordningen går ut til sommeren, skal vi også se på hvordan vi kan hjelpe på det som da er i nedbetalingssituasjonen. Vi skal selvsagt jobbe fortsatt for lave momser i vår bransje. Vi har fått lav moms frem til 1.7, og vi håper å forlenge det hvis krisen varer lenger. Og selvfølgelig håper vi også å få restaurantene inkludert i en lavere moms. Vi håper også at etter hvert som arbeidstakerne skal tilbake, så kan vi få lønnstilskudd. Det er varslet, for da trenger vi hjelp til å få dekket personalkostnadene våre. Så i korte trekk så er strategien å fortsette å få hjelp til de faste kostnadene så lenge vi er stengt, og deretter få flere midler til gjenåpninger når vaksiner og smitte gjør det mulig. Takk for et fantastisk godt samarbeid. Vi skal jobbe like knallhardt i 2021, og vi ser frem til en litt lysere fremtid sammen med dere. Riktig god jul og godt nyttår.